For meg så betyr Hitra når du vil alle muligheter man har her. Man har muligheter til å holde på med det man vil gjøre, og satse på det man vil, og leve som man vil. Og når det passer for en sjøl, liksom. Lite grendesamfunn, der alle tenker om alle, der man hilser på folk på butikken, og kjenner store deler av de man møter. Det er et så unikt samhold, og man stiller som opp for hverandre.